rasjonale funksjoner. Vi skal se her på et eksempel som har både rasjonale funksjoner og lineære funksjoner. Og det eksempelet er hentet fra mikroøkonomien. Du har fått sommerjobb hos Molde Taxisentral. Du skal jobbe i langhelg, fredag, lørdag og søndag, det vil si 3 dager. Føringene du har fått fra din arbeidsgiver for denne langhelgen er at de samlet konsumutgiftene skal være begrenset, maksimum M kroner. Konsumutgiftene skal dekke både bensin- og matutgifter. La PX være bensinprisen og PY være prisen på pølsemeny. Budsjettligninga for arbeidshelga blir dermed PX gange X pluss PY gange Y, som skal være mindre enn M. Så det her er altså bensinutgiftene pluss matutgiftene skal være mindre enn samlet konsumutgift M. Det er altså X er antall liter bensin, så da er literprisen gange antall liter. Da er prisen per pølsemeny gange antall pølsemenyer som du bruker i løpet av denne arbeidshelgen. Det skal være mindre enn det maksimum konsumutgift som du får til disposisjon. Anta at nytten beskrevet av gode 1 bensin og gode 2 mat og drikke er beskrevet av følgende nyttefunksjon. Denne funksjonen skal vi bare ta for gitt i den sammenhengen her, og skal ikke gå videre inn på hvorfor den er akkurat på denne formen. Bare se på hvilke konsekvenser denne nyttefunksjonen gir. Da er oppgaven følgende. Gjør om ulikheten i budsjettligninga 286, altså den der, til likhet, og løs y som funksjon av x, og vise at den er gitt på denne formen. Oppgave B. For hvilken verdi skjærer ligninga 290, altså denne y-aksen, og for hvilken verdi skjærer denne ligninga x-aksen, og hvilket stigningstall har den? Oppgave C. For gitt bestemt nytte y0, vis at y som funksjon av x i nyttefunksjon er gitt ved det her. For en gitt bestemt nytte, og det her kalles indifferensligninga i mikroøkonomien. Så skal vi se på et konkret numerisk eksempel. Så derifra og opp dreier oppgaven seg kun med bokstaver og generelle uttrykk. Mens derifra og ned så er det spesifikke numeriske verdier. Der vi ser at bensinprisen er 10 kroner, prisen på pølsemeny er 40 kroner, og du får totalt å disponere 1200 kroner den arbeidshelgen. Og da skal vi svare på den samme spørsmålet som der oppe, her nede, men denne gangen så skal vi se på de konkrete numeriske tallene. Deretter så skal vi plotte ligning 290 og 291, altså plotte disse to ligningene her i en og samme figur når y0-en har de 3 verdiene der. Og når vi har gjort det, så skal vi altså plotte denne rasjonale funksjonen sammen med denne lineære funksjonen i et og samme plott. Og når vi har det totale bildet, så skal vi til slutt finne det store spørsmålet, nemlig hva er den optimale kombinasjonen av bensin og pølse som gir størst nytte? Altså vi skal finne den x-en og den y-en som gir størst nytte innenfor budsjettet vårt på 1200 kroner. Det skal løses grafisk. Så la oss starte. Oppgave A. Gjør om ulikheten til likhet, og da tar vi altså budsjettligninga. Det var dette vi skulle vise. Da tar vi budsjettligninga, som er denne her. Px gange x pluss py gange y er lik m, altså det er likhet her. Vi skal gjøre om ulikheten til likhet, og det har vi nå gjort. Og vi skal løse også med hensyn på y alene. Og da kan vi ta disse to der og flytte over, og da får vi py gange y er lik m minus, blir det da, når vi flytter over, px gange x.
Og vi har, skal ha y alene, så den py da må vi prøve å få vekk, så hvis vi deler på begge sider med py, py, så kan den og den stryke, for det er ganging der, og da kan den strykes. Og her er py fellesnevner, så y-en kan deles på den, og y-en kan deles på den, fordi at, som sagt, y-en er fellesnevner. Og da får vi y er lik m delt på py minus px på py gange x. Q er det. Det var det vi skulle vise. Da har vi vist oppgave A. Så, oppgave B. La oss se litt på den. For hvilken verdi skjærer linjen i 290 y-aksen? Og 290, det var altså den der. Og la oss se, bare ta sånn grov blått på den her, slik at vi ser hva vi mener. Her er y, og her er x. Og den ligningen her, den ser vi allerede nå har negativ stigningstall, og den er linjær. Så den må bli etter andre, sånn som det her, i prinsipp. Og da er spørsmålet, for hvilken verdi skjærer linjen y-aksen? Og den skjærer y-aksen her, og da er altså x-en lik 0. Så når x-en er lik 0, da skjærer vi y-aksen her. Så da bruker vi da 290 i den ligningen der, og så at x-en lik 0. Y er lik m delt på px minus, py skal det være der, px delt på py gange x, og den karen her skulle være lik 0. Og da får vi at y er lik m delt på py. Så y-en, det punktet der, det er lik m delt på py. Det er dette punktet. Linjen 290, altså denne, skjærer x-aksen når y lik 0. For da ser vi at når vi skal finne det punktet der, det er det som oppgaver her, hvilken verdi skjærer linjen 290 x-aksen. Og den skjærer x-aksen der, og da er y-en lik 0. Så da bare bruker vi den samme ligningen en gang til, og satt y-en lik 0. Y er lik m delt på py minus px på py gange x. Og da setter vi altså den her lik 0. Og da får vi 0 er lik m delt på py minus px delt på py gange x. Og nå skal vi prøve å få x alene. Og det vi da kan gjøre, det er å gange med den ligningen der med py på begge sider. For da ser vi at her vi får bare 0 ganger py. Og så ganger vi med den der. Den har jo py i nevneren begge plasser. Så da stryker vi den. Og det blir altså py ganger 0. Og så hele den karen her skal også ganges med py. Da vil den strykes med den, og den mot den. Og da får vi py ganger 0 er fortsatt lik 0. M minus px ganger x. Og da skal vi løse med hensyn på px, og da får vi m er lik px gange x. Så deler vi på px på begge sider. Deler vi på px på begge sider. Px her, og px der. Stryk den. Og vi får x er lik m ned på px. Så dette punktet er x lik m delt på px. Da har vi et generelt uttrykk for det. Neste oppgave var ligning 290 er en lineær kurve. Hva er stigningstallet? Og det kan vi faktisk bare lese ut av figuren, for det at den koeffisienten som står foran x-en er stigningstallet. Legg spesielt merke til at vi også nødde å ha med fortegnet der, så det blir minus px delt på py, altså at
grafen peker nedover. Så stigningstall er lik minus px delt på py. Det ser vi altså rett ut ifra ligningen 290. Neste oppgave. For en gitt bestemt nytte u0 viser at y som funksjon av x i nyttefunksjonen 289, den her, kan skrives på denne måten. Så la oss se litt nærmere på det. Da ser vi på denne at y, x, u som funksjon av x og y er lik 2 x i andre gange y. Men vi skulle jo se på en konstant nytte, en bestemt nytte, at den er u0. Så den her får en konstant nytte, la oss kalle den u0. Så får vi u0 er lik 2 x i andre gange y. Og vi skal løse den her med hensyn på y alene. Og da deler vi på 2 x i andre her. Og deler på 2x i andre her. Og siden det ganger mellom alle ledd, så kan vi stryke 2 mot 2. X i andre mot x i andre, og vi står igjen med y alene. Altså y er lik u0 delt på 2x i andre. Q er det, quod erat demonstrantum. Så da har vi løst denne oppgaven. Nå har vi gjort på en måte teorioppgaver, og nå kan vi se på et litt mer konkret eksempel med disse konkrete verdiene, at det koster 10 kroner literen for bensin, 40 kroner per pølsemeny på Narvesen, og du har totalt 1200 kroner til disposisjon den aktuelle helgen. Da skal vi regne ut for det samme som før, nemlig når den skjer y-aksen, når den skjer x-aksen, og hva er stigningstallet. Så la oss se på det her. Og da kan vi faktisk bruke svaret fra oppgave B, nemlig at y er lik m delt på py. Og da kan vi bare bruke svaret, for m var 1200 og py var 40. 1200 delt på PY som var 40 kroner, og vi står igjen med 30. Så da vet vi, når vi ser på den figuren som vi hadde i stad, at denne verdien her, når vi skal plotte det senere, den er 30. Så her vet vi er 30. Neste. Skjæring med x-aksen. Jo, skjæring med x-aksen var jo her. X er lik m delt på px. Så setter vi inn tallene. 1200 kroner delt på px. Og px, det var 10 kroner. Satt inn og får 120. Med andre ord, det tallet der, skjæring med x-aksen er 120. Så da vet vi det. Stigningstallet er også ganske rett frem å finne. Stigningstall, det er altså intet annet enn koeffisienten foran ligningen vår, som er minus px på py, og det er lik minus 10 kroner delt på 40, som er lik minus 0,25. Så da vet vi at denne er jo negativ, da, som vi ser, og hvor bratt negativ er den der? Jo, den er minus 0,25. Så ser vi på neste.
plott dessa ligningar. Alltså plott denna och denna. Vi ska plotta denna ligningar och denna ligningar när u0 i detta tillfälle har tre olika värden. Så det betyder att den här, den ger då tre kurva en för kvar värde. Och det här är en rationell funktion. Och här är det bara en rätt linje. Så vi har totalt fyra kurvor som vi ska plotta i ett och samma koordinatsystem. Då må vi tegna upp lägga en värdetabell som för. Det är helt avgörande. Och därefter ett koordinatsystem. Och då får vi följande resultat. Det här kan ni göra själv, så vi bara går rätt på resultatet. Man bruk tid på det här och gör det själv, för detta må dere få in i blodet, greje och tegne kurva, inte minst rättelinjer som den här är, men också rationella funktioner sånn som denna. De är lite vanskeligere och kräver lite mer arbete. Men la oss starte med det enklaste, nämligen den rätta linjen, och då så vi det att där har vi ju 120. Det är där. Där har vi 30 som är där. För våra specifika värden när vi hade m är lik 1200 kronor, den arbetshelga. Px som var lik 10 kronor per liter. Och PY som var 40 kronor per meny. Så med dessa värden så är som sagt detta resultatet. Och det vi här ser är det att det stämmer då med det vi kom fram till tidigare. Så går vi på det allra sista frågeställningen som är kanske det mest intressanta, nämligen vad är den optimala kombinationen av bensin X och pölse Y som ger störst nytta? Det vill säga si, finn X och Y som är störst nytta innanför budgetet, lös problemet grafisk. Och då observerar vi att den blå kurva här, alltså den kurva här, den tangerar akkurat med budgetlinjen. Och den tangerar akkurat där, så touchar de varandra med ett punkt. Och det är optimum. Optimalt att finna optimum här är att finna den indifferensligningen som tangerar budgetlinjen. Och det tangeringspunkten i detta tillfälle här ger optimum. Och då kan vi bara läsa ut av figuren att här är x lik 80. Och här kan vi också bara läsa ut här att det är som så y lik 10. Med andra ord, liter bensin med nyer. Så detta betyder att det som gör störst nytte för oss, gitt att vår nytte är beskrivet av denna nyttefunktion, som ger störst nytte för oss den arbetshelga när vi får 1200 kronor och detta bensinprisen och detta är pölsemenyprisen, är det att vi ska köpa 80 liter bensin och 10 pölsemenyer i löpet av den helga. Det är optimal nytte för oss. Och här vill jag si att detta här är ett ganska avancerat och komplicerat optimaliseringsproblem som vi har löst på en särdeles elegant och enkelt måte för att bruka relativt enkel teori om rationella funktioner, linjära funktioner och ren plotting. Så är vi i stand till allerede nu till att lösa ganska komplicerade optimaliseringsproblem. Så detta är ett gott exempel på hur en relativt enkel matematisk teori
kan løse relativt kompliserte optimeringsproblemer.